folk klager, altså. Hele tiden et eller annet å klage over. Så tenk deg om. Hvis du får problemer, så får du hjelp. Det helt fantastisk. Kan ikke be om noe mer enn det. Du får ta dine egne valg. Det ingen selvfølge. Vi begynner å ta sånne ting som en selvfølge. Jeg tror at da vi skikkelig ut og sykler, altså. Ok, av og til så blir de valget bra, og så av og til tar man noen dårlige valg. Noen velger å jobbe, tjene penger. Noen legger seg foran TV-en og blir tjukke, og andre velger å bli avhengig av heroin. Men poenget mitt her jo, ingen har rett å fordømme andre sine valg. Bare den som har gått en mil i mine sko, han har rett til å dømme meg. Jeg valgte å jobbe, tjene penger. Nå velger jeg å kose meg. Unnskyld, sugen på ei billig junk i hore. Hvis du ærlig, hånda på hjertene, vil ikke du se at vi har det godt? Og jeg tror at vi skylder oss selv å ta et steg tilbake og se oss selv utenfor. Faktisk få litt perspektiv på ting. Hvis du gjør det, helt sikker på at du enig med meg. Støtt dagens narkotikapolitikk. Jeg får mitt, de får sitt.